I første Mosebok, første kapittel, i det første vers, så begynner jo Bibelen på denne måten. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorda. Min interesse for historien, den ligger jo der, og har ligget der siden jeg var unge. Og dette her med jakt etter forskning, jakt etter svar, jakt etter de såkalte vanskelige spørsmålene i forhold til dette med hvor ting kommer ifra, hvordan ting har oppstått, og hvor kommer vi ifra, hvem er vi? Der folk søker etter ting på Google, det er jo det ene spørsmålet som går igjen, og som er alvorlig stort. Jeg vet ikke om det er det største, men en av de største i alle fall. Who am I? Altså, hvem er jeg? Og det er også et spørsmål som mange stiller seg. Hvorfor er jeg her? Hvorfor lever jeg? Hvor kommer jeg ifra? Og min interesse for historien, og det ligger jo til grunn for det jeg gjør nå, og etter jeg ble frelst, etter jeg ble kristen, så har jeg liksom funnet flere ting som er feil i formidlingen av dette med opprinnelse. Det må være noe feil som skolene gjør, så skolene formidler til ungene og elever, studenter. Og historien, den viser jo masse spor etter liv og virksomhet fra tidligere tider. Og naturen har jo satt spor etter skiftende sesonger og tidsperioder. Og samtidig som er kriger, katastrofer, død og elendighet. Og samtidig så mye med livet, altså menneskets liv og måten de levde på, og fiske og fangst, og hvor de bodde hen, altså de her tingene. Og store omskiftinger på jorda er det spor etter. Og arkeologer og forskere, de leter jo etter svar i jorda, og det finnes mye som dukker opp når de begynner å grave, og når de leter. Og som de største landdyrene og fossiler på over 30 meter, de her store dinosaurusdyrene, og til de minste organismer som døde for mange, mange år siden. Og dette gir oss da bilder av hvordan ting har vært, og hvordan ting har vært på jorda for mange, mange år siden, kan vi se i det her av fossil records, som det heter på engelsk. Altså du har en viss tanke om hvordan ting har vært, og så kan du se gjennom det fossile lagene at det her har vært liv i mange, mange år tilbake. Men det er bare så trist at mennesker har liksom laget seg teorier som går utover det som Bibelen beskriver som sannhet, og som er våres opprinnelse. Og den største hendelsen i historien etter skapelsen på jorda, det er jo denne vannflommen som tok livet av alt levende som fantes utenfor arken. Altså det her med Noas ark. Men jeg tror jo det at skapelsen og begynnelsen på himmel og jord har en start. Og dette beskrives i Bibelen så mange ganger, og opphavet til det som vi er en del av. Og det må jo være laget av noen. Og Guds skaperverk, slik vi ser det i dag, er helt annerledes enn det som en gang var da alt ble til. Og Bibelen, han er jo verdens mest kjøpte og leste bok. Det er ingen som kan beskrive historien bedre enn den vi finner i Bibelen. Og jeg bruker jo denne studiebibelen fra 1988. Og det er en sånn her ord-for-ord-oversettelse som ikke er noe sånn her fylleord og mellomord og de her som noen bibeloversettelser har. Og det finnes gode oversettelser, og det finnes dårligere eller mindre gode oversettelser av Bibelen. Og Bibelen har i alle tider vært diskutert som en kilde til liv. Eller som en stort eventyr for enkelte mennesker. Og de påstår at dette er laget for å utøve makt over andre mennesker. Men det som Bibelen beskriver fra den første tid, finner vi stadig mer og mer beviser av. Men bevisene holdes nede i en menneskeskapt korrekthet for å viske ut Guds eksistens.
Når vi var unger, så lærte vi i kristendomstimen om skapelsen. Adam og Eva, de bodde i en hage, spiste av et eple, og synden kom inn i verden. For mange er dette et eventyr, men vi skal se på sammenhengene for å finne noe svar. Og vi lærte biologitimene, geografi og historietimene var at jorda var 4, 8, 12, ja, endog 18 milliarder år gammel. Og vi som mennesker hadde utviklet oss ifra et lavere stående dyr som heter apekatte. Jeg var spørrende og reagerte på dette med flere spørsmål enn jeg fikk gode svar på. Men jeg tror, som så Bibelen beskriver, at det begynte for omlag 6000 år siden. Det begynte for 6000 år siden. Ja, det gjorde det. Og Bibelen beskriver tidsfestelsen for vårt opphav på en veldig klar og fin måte. Bibelen beskriver at verden ble skapt på 7 dager. En dag av gangen, inntil Gud fullførte skapelsen på den 7. dag. Hvis vi leser fra 1. Mosebok 1:1-4. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorda, og jorden var øde og tom, og det var mørke over det store dyp, og Guds ånd svevet over vannene. Og Gud sa, bli lys, og det ble lys. Og Gud så at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Og Gud kalte lyset dag, og mørket kalte han natt. Og det ble aften, og det ble morgen dag 1. Så de første 4 versene, det kan vi forklare at alt liv har en begynnelse. Og hvem som har gjort det, hvem som har skapt det, og hvordan ting ble til. Og hvis vi skal forklare for andre om at vi har en idé at vi skal bygge et hus, så vet vi det at den ideen, den tenkes, det surrer rundt opp i vårt hode, at vi må ha tomt, vi må tegne huset, vi må skaffe materialer, vi må skaffe håndverkere, og så må vi fylle dette huset med et innhold, og slik at mennesker kan bo i dette. Men det var ingenting der før huset. Ja, kanskje det var en mark, kanskje det var en fjellknaus. Og i ettertid så forteller vi at vi fikk en idé, og så bygde vi. Og det var en begynnelse uten at jeg kan sette en spesifikk dato for dette. Men samme prinsipp er det jo for skapelsen. Og Gud var før skapelsen. Han var der som Gud i en evig eksistens. Og dette betyr at Guds storhet og allmakt er langt over det vi kan fatte og beskrive. Og makt og evne til å skape noe, og makt til å opprettholde og pleie sitt skaperverk. I den hebraiske Bibelen, altså Genesis, den første boka, så er den tilsvarende, den hebraiske gamle testamentet, som vi kaller det for, det er det samme som våres gamle testamentet. Men første Mosebok, det kalles for Genesis i Bibelen. I den hebraiske Bibelen. Men de beskriver Gud, altså Guds personlighet, som en som hersker, en som er lovgiver, og en som er dommer. Så vi må ta vare på det som er blitt våres, vårt eget liv, vår egen kropp. Og vi må ha omsorg for den jorda og den skapningen vi har fått. Og vi erkjenner at Guds ord er sannhet. Og for å kunne skjønne og forstå hvordan ting henger sammen. Og Jesus hadde mange samtaler med disiplene og alle andre som ville spørre om Bibelens sannheter. Og Jesus han sa det i Johannes 8:31-32. Jesus har tatt til jødene som har kommet til tro på ham. Dersom dere blir i mitt ord, da er dere sannhet mine disipler. Og dere skal kjenne sannheten og sannheten skal frigjøre dere. Og menneskene søker etter sannhet på grunn av at vi er skapt for å leve i sannhet. Skal vi forstå Bibelen, så må vi sette vår tro og vår tillit til det som vi leser som en sannhet. Og sannheten skal sette oss fri
Og Jesus han fortsetter, også da i vers 36. Får da sønnen frigjort dere, så blir det virkelig fri. Men dessverre så er det løgner som styrer på mange måter, som regjerer på mange måter i denne verden. Og det holder sannheten nede, gir du urettferdighet, står det. Og denne verden er en fallen verden som ikke vil tro på sannheten. Og løgnens far, han styrer denne verden. Og Jesus han talte da strengt til sine tilhørere, de her som var skriftlærde, og de blir jo teologene på den tida. Så sier han det i Johannes 8, 43 og utover, så står det: Hvorfor skjønner dere ikke det jeg taler? Fordi dere ikke tåler å høre mitt ord. Dere har djevelen til far, og dere vil gjøre etter deres fars lyster. Han var en drapsmann fra begynnelsen av, og står ikke i sannheten. For det er ikke sannhet i han. Når han taler løgn, taler han om sitt eget. For han er en løgner og løgnens far. Men fordi jeg sier sannheten, tror dere meg ikke. Hvem av dere kan overbevise meg om synd? Men jeg sier sannheten, hvorfor tror dere meg da ikke? Den som er av Gud, hører Guds ord. Dere hører ikke fordi dere ikke er av Gud. For denne, og det står det også i 2. Korinterbrev 4:4, der Paulus skriver: For denne verdens Gud har forblindet de vantro sinn, så de ikke ser lyset fra evangeliet om Kristi herlighet, han som er Guds bilde. Og så skapelsesberetningen som vi leser i 1. Mosebok, det er jo en sannhet, Guds uttalte sannhet. Om vi skal komme videre, så erkjenner vi sannheten. Vi bestemmer oss for å erkjenne sannheten, Guds ord som sannhet. Vi må gi Gud rett, og vi må akseptere hans ord som sannhet. Og det er mye forvrengning av sannheten der ute, som vi kjenner til. Troen på Bibelens ord, det er jo grunnleggende for å skjønne hvordan alt er blitt til. Det gamle og det nye testamentet, det gir oss klarhet i Guds eksistens, før skapelsen, og hvem som står bak skapelsen. Vi leser i de første versene i Johannes evangeliet, fra vers 1 og utover, så leser vi at i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud, det er Jesus vi snakker om. Alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. I ham var liv, og livet var menneskets lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. Altså begynnelsen, Genesis, opprinnelse eller tilblivelse betyr det. Og i engelsk uttale, utgave Bibelen har navnet på den første bok, Genesis. Vi har jo den første, altså første Mosebok har jo vi. Vi har jo fem Mosebøker, men Genesis er jo da den første da. Og på hebraisk, den hebraiske Bibelen, så står det også da Bereisis, og det betyr i begynnelsen, og det er også Genesis som er på engelsk da. Og den hebraiske Bibelen er tilnærmet helt den samme som våres gamle testamentet. Og de gamle skrifter ble sannsynligvis nedtegnet av Moses. Og uten det jødiske folk, så har vi ikke hatt Bibelen. Så det er ikke rart at vi står i gjeld til jødene som Paulus beskriver i Romerbrevet. Og Jesus han var selv jøde, og han forteller mye om vår opprinnelse og avslutningen på denne tidsalder. Men han Paulus han skriver i Romerbrevet, og de har selv villet dette. De står også i gjeld til jødene. For har hedningene fått del i jødenes åndelige goder, da er de også skyldige til å tjene dem med de timelige. Det var jo Paulus som ba dem å samle inn penger til jødene i Jerusalem. Men de første vers i Bibelen er den treenige Gud som vi ser. Fader, Sønn og Ånd. Vår Bibel beskriver det her, den setningen at ånden svever over vannet. Men det står også veldig fint på den hebraiske Bibelen, så står det at
det guddommelige nærvær var over vannene. Det guddommelige nærvær var over vannene. Så Bibelen han beskriver på flere måter på, i ulike bøker. Det er jo 66 bøker i Bibelen. Og flere forfattere, men den hellige ånd har inspirert forfatterne til å skrive det er da. Og i Salme 33,6 så står det at himmelen er skapt ved Herrens ord, og all dens hær ved hans munns åndepust. Og han samler havets bunn som en dynge, han legger de dype vann i forrådshus. La all jorden frykte for Herren, og alle den som bor i verden, beve for ham. For han talte, og det skjedde, og han bød, og det sto der. Salme 102,26, så står det, i gammel tid så grunnfesta du jorda, og himmelen er verk av dine hender. Og de skal få gå, men du blir stående. Og de skal alle eldes som en kledning, som klær skifter du dem ut, og de blir skiftet ut. Men du er den samme, og dine år får ingen ende. Og i Jesaja så står det, i 45,18 så står det, for så sier Herren som skapte himmelen, han som er Gud, han som dannet jorden og gjorde den, han som grunnfestet den, han som ikke skapte den til å være øde, men dannet den til bolig for folk, jeg er Herren, og det er ingen annen. Ikke i det skjulte har jeg talt, ikke på et sted i et mørkt land. Jeg har ikke sagt til Jakobs ett, søk meg uten nytte. Jeg, Herren, taler rettferdighet, forkynner det som rett er. Og i Jeremias 32,17 så står det, å Herre, Herre, ser du er den som har skapt himmelen og jorden, ved din store kraft, og ved din utrakte arm. Ingenting er for vanskelig for deg. Og Jesus han sa med de her, til de her skriftlærde og de her fariserene, og de her som skulle liksom sette ham fast, og, så sa han til dem, Johannes 8,23, så sier han, dere er nedenfra, jeg er ovenfra. Dere er av denne verden, jeg er ikke av denne verden. Men Jesus, Guds sønn, han beskriver slik at han var før alle ting og kommer fra en annen verden enn vår. Og Jesus, Messias, er Herren i det gamle testamentet. Herren talte til Jobb etter Jobbs prøvelser. Og i Jobbs bok er Herrens tale til Jobb i kapittel 38 og utover. Det er fantastisk lesing å se i Jobbs bok, der du ser fra begynnelse til slutt det her med Jobbs kontakt med Gud på en veldig, veldig spesiell måte, der han Jobb aldri ga opp i sine prøvelser og sykdommer og smerter og død og elendighet. Men helt på slutten av Jobbs bok så står det at Herren talte til Jobb. I kapittel 38, vers 4, så står det, hvor var du da jeg grunnfestet jorden? Har du innsikt, fortell meg det. Hvem fastsatte dens mål? Vet du det? Eller hvem spente målesnor ut over den? Hvor ble den støttere senket ned? Eller hvem la dens hjørnestein? Mens alle morgenstjerner jublet, og alle Guds sønner ropte av fryd. Så i vers 33 så står det, kjenner du himmelens lover? Og en lovprisning salme i salme 115, og vers 15 og 16. Velsignet være dere av Herren, himmelens og jordens skaper. Himmelen er Herrens himmel, men jorden har han gitt til menneskenes barn. Og døperen Johannes, han sa også det til folket, Johannes 3,31. Han som kommer ovenfra er over alle. Den som er av jorden er jordisk og taler av jorden. Han som kommer fra himmelen er over alle. Og den menneskelige visdom å tale, og vil ha det til at mennesket skapte Gud, og ikke at Gud skapte menneske. Og dette er en gjenganger i diskusjoner over hele verden. Det menneskelige intellekt setter menneske i sentrum, og ikke menneske
som Guds skapeverk. Skapelsesberetningen vi finner i Bibelen er selve nøkkelen til å kjenne vårt opphav og for å forstå verdens historien som den er. I alle kulturer finner vi noe som inneholder guder, og i ulike religioner finner vi fortellingen om en begynnelse, en vannflom og dyrking av Gud eller guder, og sånn har det vært i alle tider. Og dette er sammenheng med at alle menneskene har et felles opphav. Det er også det her med genetisk forskning, at alle har en felles mor, leste jeg her for noen år siden. Men en felles historie, hvor mennesket er skapt, og mennesket satt til å råde over jorda og alt liv, skulle være i menneskets makt. Og dette skulle vise seg å bli dramatisk endret da mennesket ga bort råderetten over jorda. Men hvordan gjorde Gud det når han skapte himmel og jord? Hvordan gjorde han det? Hva forteller denne verden og vitenskapen hvordan alt ble til? For Gud sa, og det ble sånn. Men denne verden, det beskriver det at det var et stort smell. En big bang. Og en teori som var satt av en engelsk mann i 1949. Der er uttrykket big bang. Og det på norsk så kalles det for det store smellet. Det er en hendelse der vårt univers begynte å utvide seg. Ifølge våre beste modeller, det her finner store norske leksikon, skjedde det for omtrent 14 milliarder år siden. Modellene er ikke i stand til å si noe om hvordan universet var før denne hendelsen, eller om det fantes noe univers i det hele tatt før det store smellet. Og på Wikipedia, men det er jo også et sånt oppslagssida på nettet da, men de beste målingene av de relevante størrelsene vi har tilgjengelige nå, finner man at dette var universets tilstand for omtrent 13,7 milliarder år siden. Det er imidlertid all grunn til å tro at modellen bryter sammen før vi kommer til dette punktet. Big Bang-modellene sier derfor strengt tatt ingenting om universets tilblivelse. Og hvor gammel er jorda? Og ifølge historikken i nettsida som heter naturfag.no, så står det at i 1650 så var det liksom at Bibelen bestemte alderen. Og jordas alder er noe folk har lurt på lenge. I den kristne delen av verden var det lenge ganske greit. Man la bare sammen alle generasjoner i Bibelen tilbake til Adam, sammenlignet litt med egyptisk historie og kom til at jorda ble skapt i 4000 år før Kristus. Og dette var biskop Ursches metode i 1650, men mange andre prøvde seg før og etter han. Og overraskende nok kom de til noe forskjellige datoer og årstall alle sammen. Men alle konkluderte med at jorda var veldig ung. Og så begynner det. Så begynner kampen om dette med fossilene som de fant i Europa. Masse fossiler. Og det var jo en danske som fant opp det der med fossil record, som det heter. Da har du alle jordlagene som var skapt, som var i jorda der de grov seg ned, og skjæringer og alt det her. Så fant de lavere stående dyrene, fossilene nede, og så da de høyere stående dyrene, de lå liksom lenger opp i de her lagene, som det heter. Og da ble det da en snøball som begynte å rulle. Og i 1859 så målte de jordas alder på nedsliting av fjell, erosjon. 1862, fysikeren brukte nedkjøling til å beregne alder. Og så kom det da 1899, salt i hav. Og 1903, radioaktivitet. Og 1907, direkte datering av jorda. Og så da i 1911, Norges mineraler blir viktige for å beregne alderen. Og så kommer da i 1965 det her med radioaktiv nedbryting av uran, og så kom de til at alder på jorda var 4,55 milliarder. Så kom det en justering fra Australia rett etterpå, og det var det 4,4 milliarder år. Og så det spriker i dette med vitenskapen, hvor gammelt
ting er på denne jorda. Og menneskets teorier, det legges til grunn for beregninger, også da konklusjoner etter hvert. Og vi kan som troende stille de spørsmålene. Hva kom først? Hvem kom først? Hva var det som skulle til for at alt skulle bli til? Et bibliotek som fylt opp med bøker, ikke blitt til av seg selv. Et enkelt bilde av ingenting, av at ingenting blir av seg selv. Det er logisk og enkelt tenking. Vitenskapen har lagt til grunn en idé at ting kan forklares så komplisert at en vanlig mann faller ut på veien. Mennesket aksepterer hva vitenskapen sier og blir overbevist på disse her teoriene. Men en troende som skal forklare at Gud har skapt alt, han blir latterliggjort. Og det er det som er hensikten med alle disse løgnene. Det er å beskrive det at det finnes faktisk ingen Gud. Men Paulus han skriver det i 2. Tessalonike brev 2.11, så skriver han det sånn: derfor sender Gud dem kraftig villfarelse, så de tror løgnen, for at de skal bli dømt, og alle de som ikke har trodd sannheten, men hadde sitt behag i urettferdigheten. Men for dere, brødre, som er elsket av Herren, for dere skylder vi alltid å takke Gud, fordi han fra begynnelsen har utvalgt dere til frelse ved åndens helliggjørelse og ved tro på sannheten. Og for at jeg skal gå til avslutningen i den første bolken her, men for en oppsummering, det at Gud er hersker, og Gud er lovgiver, og Gud er dommeren. Og at Guds eksistens var før vår eksistens. For Gud, den allmektige, er allmektige. Han var før alle ting. Han er den som var, og den som er, og den som kommer. Og vi kan fortsatt hevde med Bibelen. Det er at jorda er, skapelsen er, 6000 år, cirka 6000 år, 4000 år for Kristus, og vi vet jo at vi er 2022 etter Kristus. Så cirka 6000 år tilbake i tid snakker vi om dette med skapelsen. Det er vel ingen som kan regne dette ut helt nøyaktig. Vi vet at det er kronologier og slektstavler og dette i Bibelen. Men vi kan lage det som tilnærmet riktig som mulig, for Bibelen er bra, korrekt på alt. Jeg tror på hvert et ord som står i Bibelen. Hver en tøddel. Og det er ingenting av de ordene som står i Bibelen som skal forgå, står det. For at alle Guds ord, hele Guds ord, er gitt oss for at vi skal kunne smake på det, vi skal kjenne på det, og vi skal lære og skjønne og forstå hvordan ting henger sammen. Så vi kan fortsatt hevde det at det er 6000 år siden. Vi kan fortsette det. Vi kan fortsatt hevde det at Bibelen er sannheten. Og sannheten skal gjøre oss fri. Så vær velsignet i Jesu navn. Amen.